En chestbump. Liten sånn chestbump. Men du skal bare opp med kassa. Nei, ikke sånn. Okay. Ikke bruke armene, du skal bare... Det funker veldig bra på dansegulvet. Det gjør du mye på fest, liksom? Jeg gjør det ikke mye, men av og til. Du må passe inn. Men hvorfor er det et partytriks? Fordi det får mye oppmerksomhet av og til. For det er mange som... Mange gutter har koffertlokk, mens gutter som har betong, de kan vise frem litt mer, vet du. Koffertlokk? Ja, altså... De har ikke noe chest, da. Det er liksom... Det er flatt. Fantastisk. Men du, har du dratt mye damer på det, eller? Nei. Litt, kanskje. Men ikke veldig mye. Det er ikke der jeg drar damer, eventuelt, da. Hvor er det du drar damer, da? Nei, det er vel når jeg snakker mer om, eventuelt, da. Kan ikke... Et partytriks alene er ikke nok til å ta damer. Godt svar.